Hvis jeg, hvis jeg måtte valgt mellom Nick Fuentes og, uh, og Hassan, så hadde jeg faktisk valgt Nick Fuentes. Det um, Nei. Nick, uh, Nick Fuentes uh, Nei, jeg mener Hassan. Um, nei, Hassan er så blåst. Han er altså Han er, han er virkelig, virkelig definisjonen på champagne-sosialist. Uh, og jeg, jeg har så lite respekt for Hassan. Han har så dumme takes. Han er så enkel. Og det er sånn ja, Nei, han sa han har legit mugg på hjernen sin. Det, det, det går ikke an. Og jeg tror det som kanskje altså, Hadde han bare vært en shamer, sånn etter, faen, jeg, 500 viewers eller et eller annet sånt? Sure, jeg, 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 jeg hadde ikke brydd meg. Okay, da kunne han bare sprøyta ut til piket sitt. Men at han når ut til hundretusener av mennesker? Millioner av mennesker? Nei, det klarer jeg rett og slett ikke å deale med. Det, det går ikke. Kom med et eksempel, da. Ja, vi har Et perfekt eksempel, et svært relevant eksempel. Hassan sin takes på fuckings Kyle Ritna-saken. Hassan som er overbevist om at Kyle Ritna-saken er en manifestasjon av hvit, noe, noe hvit maktkomplekser eller overlegenhet innenfor det amerikanske rettssystemet. Eh, Hassan som, som mener at eh, som sitter og, og ler av Kyle Rittenhouse, som, som griner, uh, når han forteller om, om uh, uh, hvordan han, han ble tvunget til å skyte de menneskene. Uh, sitter da og, og sier at uh, denne kiden her er bokstavelig talt en, en demon. Uh, sier at uh, uh, Rittenhouse dro dit med intensjonen om å få et såkalt uh, lovlig kill.